Det er en creeper løs. Det er en plass til mørkt. Høyreklikket? Det er noe som falt ut, så vet ikke hva det var. Papir? Ok. Hvor er creeperen der borte, ja? Hvor er det mørkt, da? I dyrebingen. Sammen med serveren på grunn av kaga vært der, tenker jeg. Tatt bort det... Nei, det er ut på den. Jeg satte en ekstra torch, ja. Fuuu! Betyr det at vi ikke har sau lenger?